Iran-diplomat snakker ut. Iranske utenriksmyndigheter oppfordrer ekskonsulen ved den iranske ambassaden i Oslo om å benekte nyheten om at han har sagt opp i protest mot regimet. I forrige uke meldte Dagsrevyen at diplomaten har trukket seg fra stillinga etter voldsbruken mot demonstranter i Iran, og i et eksklusivt intervju med NRK forteller han om bakgrunnen for sin avgjørelse. På vei til å ønske en landsmann velkommen hjem. Etter 20 år i diplomatiet og 3 år som konsul ved den iranske ambassaden i Oslo, sto Mohammad Reza Heydari overfor et valg. På bildene av de blodige opptøyene i Irans gater i romjulen så han noe han ikke lenger ville være en del av. Etter at NRK meldte nyheten om Heydaris oppsigelse i forrige uke, ble han kontaktet av utenriksdepartementet i Iran. De ville gjøre en avtale med ekskonsulen. De skulle ikke røre han hvis han reiste tilbake til Iran, mot at han trakk oppsigelsen offentlig. Men sire bare i masale nereftem, chun be man pishnahad kerdan to age khabar o takzib koni va musahibe koni, mituni bergerdi. Vali amalan rahi ro ke raftam میدونم درسته و وجدانم از این مسئله ناراحت نیست و امیدوارم بقیه دوستای من در اقصی نقاط دنیا که صدای منو تصویر منو میبینن و منو میشناسن تو مسیری که مردم قدم میزنن بزنن و یک مقدار از منافع شخصی بگذرن و به منافع ملت و در واقع منافع مردمشون فکر کنن. Han har ikke søkt asyl i Norge ennå, men utelukker ikke at han gjør det i fremtiden. Det han håper aller mest på er at demonstrasjonene gir resultater, og at Iran blir fritt slik at han kan reise tilbake. Hun mener at han ved å si opp har bidratt stort til at nettopp det skjer. Jeg tror han har kommet tilbake til oss. Han har kommet tilbake til iranere, og vi må støtte han.